Hei, jeg heter Trond Moi, og i dag skal jeg lage en fantastisk fiskeburger med bacon, lagd på røykelaks. Helt magisk godt, så bare følg med nå. Vi begynner med et par knallgode burgerbrød, og jeg har valgt brioche burgerbrød. De synes det smaker ekstra godt. Da tar jeg bare en stekepanne, og så stryker jeg litt smør ned i først, og så skal de få lov å steke seg litt sprø og fine. Dette kunne også gjort i ovnen, men vi bruker stekepanner her. Så skal jeg lage burgeren med seifilet. Så strimler han bare oppover, nesten sånn som det kanskje triksene dere har sett når man lager finhakk avokado i skallet. Bare lage masse strimler den veien der, så er han ordentlig fin og strimler. Og så tar vi kniven motsatt vei. Da har jeg nok til nesten to stykker, og så vil jeg ha det bittelitt finere, og da tar jeg bare hånda opp på kniven. Og så er det bare opp og ned. Da er det umulig å kutte seg. Så da er det bare å flytte kniven fram og tilbake. Sånn. Da tar vi fisken opp i en skål med en halv hakka rødløk har jeg oppi her. I den skal jeg også ta litt crème fraîche. Liten spiskje med den oppi. Og så skal jeg ha litt potetmel, bare for å binde det. Vi skal ha i litt salt og pepper. Her kan man ta i en liten dash med sitron, hvis man vil ha det også. Oi, se på de. Åh, det lukter så godt. De legger vi bare klar her. Og så blander vi sammen fiskeburgeren. Man kan bruke min favorittlurt, som basilikum. Sånn. Oppi med den. Sånn, og ser det blir fast og fint. Får meg to fine kaker av dette. Så tar vi smør oppi panna. Så hvis vi hadde akkurat rett temperatur, sånn som jeg har nå, så svir aldri smøret seg. Så nå skal disse bare få lov å stå og kose seg i et par minutter. I mellomtiden så skal jeg gjøre klar litt garnish som vi skal ha på burgeren. Da skal vi ha litt rødløk, det synes jeg er veldig godt, og litt hodesalat. Og ikke minst så skal vi lage verdens beste bacon. Der har jeg juksa litt allerede. Her ser dere, jeg har bare tatt røykelaks, kuttet det i skiver, legger det på bakepapir i ovnen, steiker det på 175-80 grader, i, ja, avhengig av fisken, men det kan ta 15-20 minutter. Da skal vi bare ha på et helt fint blad på hver. Se på den fine bruningskåpen der. I tillegg så er jeg veldig glad i litt ost, cheddar. Det gir ekstra god smak på. Kutte noen biter med det som vi skal legge på toppen av burgeren, så den får smelte litt. Da kan du ta på et lite lokk, så setter du på en liten tallerken. Så får du litt sånn steikevarme inn i der, osten smelter litt. Ta den bare vekk igjen når den smelter. Jeg synes det er godt med litt løk på en burger. Jeg bruker rød løk. Så da kutter jeg bare tynne skiver av den. Da tenker jeg, osten har smeltet, og fisken begynner å bli ferdig stekt. Oi, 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 se på dette. Da skal vi bare montere alt sammen, for nå er alt klart. Vi har burgerbrød, vi har garnish, bacon, ost. Hvis du vil ha litt frisk saus på dette, så kan du godt ta på litt crème fraîche bare i bunnen. Burgeren rett oppå. Salatblad må vi ikke glemme. Da har vi baconet. Basilikum. Vi lar i bittelitt sånn chilisaus. Da må vi ta på en liten dash med det. Seibiff burger med bacon og ost.